Dette er et slott hvor du står i mål på puter. Jeg er klar hvis du er keeper. Avtale. Yes. Da må du, skal jeg ha mikrofonen da? Ok. Gutter, pass opp. Nå kommer 100 kilo med bart. Er du redd for at den ryker? Nei. Bare lån litt rann. Står du mål etterpå. Bare tester familie. Bare vent litt. Bare vent litt. Bare... Kom igjen. Bare kjenne svikten. Ja, det er fin. Kom igjen. Ja. Åh, det rullet. Kunne ha levd av det. Kunne ha levd av det. Jeg tror det er ganske bra. Akkurat som Bjørn Wirkola. Bergen. Bergen, ja. Frode Olsen har fire armer. Hva har Harald Bredli? Han er oppe i åtte. Han har ikke så mange som stemmer toppløs på uke. Foden er veldig fornuftig. Han er litt tidligt ute. Han har veldig fin flyt. Men hadde han slått inn på Richter-skala om det ikke hadde vært gummi under der? Ja, jeg var jo veldig bekymret om han skulle ned fra den gummimadrassen. For det stod som om han skulle brekke begge ankler. Men ikke helt overraskende så redde Harald Bredli med beinet og ikke med armene. Men vi er jo alltid kritiske her i Fotball Ekstra. Gikk han litt for tidlig? Gikk litt tidlig, men det er klart at når du har mikrofonen i den ene hånden, så er det vanskelig å gjøre noe annet enn å ta armene i bruk, og det er jo sånn keeperne gjør. Når de er oppbrott for råd, da bruker de den kroppsdelen som bare er mulig å stoppe av valget med. Fantastisk.